Halla folkens, navnet er Tommy Boy, og velkommen tilbake til Ratchet & Clank. Og her er det... Her er det ting som skjer. Krig, eller jeg vet ikke hva... Oi, eksplosjoner og alt sammen. Så, ja. Nei, whoops. Jeg så... Jeg kastet en sånn da, det var ikke meningen. Det var ikke meningen, sorry. Ja, vi startet med en fest. Det var det jeg mente å gjøre. Ja, det ser jeg. Vi ser, hva er det som... ok, den er bare level 1. Mr. Zircon! Yeah, take care of these. Vi kan gå der. Vi er tilbake med mer Ratchet & Clank, vet du. Veldig gøy. Det har vært veldig moro å spille det spillet her i det siste. Jeg tror vi ikke vi skal den veien her, ja. Jævlig mye tåler! Det var én! Nei, vet du. Level 2! Er det en... Ja, vet du, jeg skal bare hacke den her først. Skal vi se, vi må ikke blokkere noe her. Den tror jeg er riktig der. Blokkerer en der, egentlig. Den er to, så den må egentlig... Se hvor er det den egentlig skal. Den skal egentlig der. Så... Skal vel den kanskje der da, for da blokkerer den i hvert fall ikke noe. Blokkerer der, så da skal den sikkert der. Den må være der. Det er jo det eneste stedet som den kan være. Det kan også være der. Da blokkerer... Det blir en blokkert der. Der ja. I got it. Ba-bam, bam-bam. Very nice, very good. Rhino 4. Det er sikkert enda... Ja, ok, det var der, ja. Så mangler vi bare ett kort på to sånne greier, så har vi et fullt set. Og damn, nå er det nesten jeg slo en. For å bli en dangerous. Alright. Little bonus room right here. Hidden greier ned her, det er det ikke. Alright, let's go! Det går sånn, ja. Oh shit. Skal vi se... Jeg har vel en sniper her også, ja. Fikk jeg... Au! Shut up, au! Ok, det er ikke så veldig lurt å snipe herfra. Oh my god, det er jo vondt! Zircon, jeg trenger hjelp. Han dodget han, ass. Rekken jeg så, fikk jeg enda en card-greie nå. Der er nå en duplikett. Skal vi se, skal vi... Jeg vurderer bare som sagt bare å gå nedover list der, ja, så hvis vi går for den. Duplikett, nei, det var feil. Trading duplikett, der. Jeg ser det eneste. The Plumber. The amount of rarity... Raritanium you earn has increased, by 5%. Det er, vet du, noe som faktisk har noe å si på storyen. Ikke challenge-greiene, det er veldig bra. Nå skal vi over her.
Alright. Do you have a visual on the deep? We got the high ground. Oh shit. Oh boy. Out of ammo. Throw a snipe in that for all. Got a sniper. Boom. Oh shit. There we go. Took him out with the snapper. Se om det er noe mer loot her. Raritanium for eksempel eller noe. Oh shit. Fucking bastard. Face the... Ow! The flame. What the... Burn! Ow, my god. Hvor er det han? Gjemmer seg i blomsten, eller hva the fuck er det han stuper ned? Han gjemmer seg i snøen! Nå har han stupet ned et eller annet sted, ikke bare what? Oh shit! Sorry! Jeg stupet litt fremover, og det var ikke lurt. I'm sorry. Vinden er tilbake, men det går bra. Oh! Vi litt mer level-greier på den da, det er bra. Ikke noe jeg er ganske bra på. På level-greier på ting nå. Au. Herregud, hvor mye han tåler da! Au, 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 au. Slutt! Stop! Ok, vi prøver igjen. There's the bridge. Come on, Star Watch is this way. Oi, oi. We're sending in a tank! Tank, ja. That tank is gonna dance. Oh my god! Mistet tre sånne fuckings runder med armor. Da, det er noen secret... Ok, ja. Boom. Here's some secret. Yeah, there we go. Bolt number 5. That's what I'm talking about. Whoa! I am guessing ice is not a longbat's natural habitat. There you go. Oh shit. Okay. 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 Time to dance more. Den oppa jeg rett inn i. Jævlig det tåler. Vent en del, så er damagen på åpne mine jævlig svake. Ja,
board and I have decided to offer a little employee incentive. The Blarg who helped the Galactic Rangers meet their end will get an all-expenses-paid trip to the third ring of Holobash. Parties, orbital dinner cruises. Why, I even heard they offer cooking classes. The fuck? Cooking classes? Sanna å bruke. Jeg vet ikke om jeg holder på med noen greier her nå. Det tror jeg ikke. Rubatron kan vi oppgradere litt. Det er kanskje på å oppgradere. Det er ganske bra. Det står å oppgradere den her. Fortsett liksom rundt her for eksempel. Få de der der. More damage, ja. Vi skal ta to på den. 28.000, ja. Lurer opp ammoen ditt, ja. Filling up the ammo. Those laser turrets could be a real problem for us. We're gonna have to find another way inside. You take point, I'll cover you. Alright. Mr. Zircon is here to kill. Is here to kill. Oh, Jesus. Bag in the boots. Er det de støvlene ikke jeg har nå, eller? Hva er det du snakker om? Jeg har noen boots. Oh, fuck. Ja. Hva er det der? Ja, ok. I didn't see that. I'm sorry. Kan jeg hoppe med de her? Det kan jeg. Hvor er Captain Quark? Han sa han hadde urgent galaktisk rangers. Jeg ser ikke noe! Kamera, hva er det du gjør? Oh my god! Ok. Ja, da skippet jeg det. Faen, hva greier med kamera der? Det fucka meg over. Oh, go! Go, go, go! Mr. Zircon. Getting all the loot. Very important. Ratchet, check your comms. I need to get inside. Wait a minute. For a bull crank. Yeah, there's something up here. I could go up here. There we go. Bolt crank, er det de heter? Nei. Bam bam. Number 6. Ja da, vent litt, shut up. I'm exploring. There we go. Two more of those. All right. Let's see. Skal vi se hva vi kan kjøpe med de der boltsa forresten. Extras. Vi har 6 stykker. Jeg bryr meg ikke om det image-greiene. Vent da, cheats. Hva er det for noe her? Det var infinite ammo og den, ja. Appearance. Headmask, screen filter, action buster, 1970s. Prøve den da. Bolt style, adorable toruses, jeg vet ikke hva det er for noe. Headmask, da har vi vel, ja nå har vi litt forskjellige. Quarkbot, prøv å se hvordan den ser ut da. Ok, det er ikke noe spesielt jeg har mulighet til å skaffe nå, så det er 1970s. Ja,
Wow, Jesus Christ. Nei, vi... Ellers takk. Skal vi se... 70s, det skrur vi av, og så skal jeg ikke ha noe på huet Snaggle Beast. Den har vi... Vet ikke om vi har sett. Ja, det er den. Den har vi sett. Siden den siste år, da. Headmask, Snaggle Beast. Nope. Ellers takk. None. Ok, vi har ikke råd til noe enda. Shut the fuck up! I'm busy! Ok, bolt crank. Og det var noe her oppå. Fann, jeg skulle spart på de kassene. Jeg skulle spart på de kassene! Jeg kom bak opp dit. Dammit. Ja, ja. Ok, det skal være en bolt crank et eller annet sted her. Her oppe kanskje, her tror jeg ikke jeg har vært. Ja, jeg blir jo skyter på av de greiene, så det er kanskje lurt å prioritere, prioritere det. Sure. Oh shit! Time to dance! All tanks are down! Go. Blah, blah. Looking for secret stuff. Trespasser, ja. We gotta hack this. This lock has upgraded security. I just upgraded your trespasser so it can activate and deactivate rings. Ah. You can test it out for me by excellent. Now test the activation functionality. Perfect. Thanks. And be sure to use this new functionality from now on. Very nice. Alright, just gotta get myself something to drink. Skrabble er så fælt, vet du. Da må jeg ha noe å drikke. Og brus, som kanskje ikke er det beste når jeg skal ta opp, men... Det blir mye raping. Vi får lov til å skyte med den, ja. Ok. Små skudd da virker ikke som har noe effekt på de store skipa, så da må jeg bruke disse.
This is what I gotta use right now. What? Oh my god, ok, der kommer det missiler og sånt, ja. Vent da litt på at de skulle skyte tilbake. Yeah. Charge the ion cannon by shooting down. Star Watch ion cannon armed. Oh my god, traff den. Nei, jeg vet ikke. Kom jævlig nærme da, det skal han ha. Pretty close. Det er en missil til, men hvor? Ikke et utropstegnvarsel, men oh my god, what the fuck? Ok. Ok, det kommer to. En der. Åh, jeg vet hvor den andre var. Boom! Den traff jeg så vidt. Oh god. Heldigvis er det jævlig sakte de missilene da. That is very good for me. Gjennom den missilen da. Thank you.